så jävla gøy. Det er gøy også. Pussy er den jeg. Oh my god! Det er så jævlig gøy. Det er litt gøy også. Pussy er den jeg. Fucking I'm gay. Jeg går shotgun. Ja, kanskje det var derfor da. Åh, hallo! Haha, fikk han ikke kille! Det er en bra skrampe. Haha. Hvor da? Hva er det for en kål, hos? En på B? Jeg vet du 16-4, nei 16-4 da. Ja, jeg har shot gang, all nice. Det er litt kjedelig å spille. What? Shot gang litt da. Han går inn!